Bra, da det bare å ønske velkommen til webinar i tilgjengelighet fra TIET Øvrig. Vi har også et samarbeid med EU-tilsynet og Norsk Folkehjelp i dette webinaret. Mitt navn Inge Bugge, jeg en avdelingsleder for en avdeling for Software Design and Engineering, hvor jeg har en gjeng med UX-designere her hos TIET Øvrig. Hos TIET Øvrig så har vi et sterkt engasjement for teknologi og alle mulighetene teknologi kan gi oss. Vi er opptatt av hvordan teknologi kan bedre til en bedre verden, og hvordan vi gjennom teknologi kan skape forretningsverdi. Vi i TIET Øvrig består av 10 000 konsulenter og fordelt i 20 land, og har over 1000 kunder. Vi er hovedsakelig tilstedeværende i Norden, Europa og USA. I tillegg så har vi kompetansesentre både i Øst-Europa, India og Kina. Vi setter kundene i fokus og bidrar til meningsfull teknologi hos offentlige og private kunder. Våre konsulenter har et sterkt engasjement for å skreddersy løsninger som skaper verdi for våre kunder, og vi har et sterkt fokus på utvikling løsninger som er tilgjengelige for alle. Derfor er vi meget dyktige UX- og UI-designere som ønsker å spre bevissthet om viktigheten av å skape universelle løsninger og bidra til en økt andel av digital tilgjengelighet for alle. I dette webinaret så møter vi Malin, som er direktør for UI-tilsynet. Hun skal gi oss en bredere innsikt om samt hvordan de arbeider med å få flere inn i digital utvikling og sikre tilgjengelighet for alle. Vi har også med oss Tony, som er prosjektleder for medlemsportalen i Norsk Folkehjelp. Han vil fortelle mer om deres arbeid for å skape en medlemsportal som tilbyr en god brukeropplevelse for alle. Kitty Toft er vår Content Excellence Lead innenfor designområdet her i TIET Øvrig. Og sammen med Christina Tausen-Barley så vil hun ta oss i dybden av universell utforming og hvordan vi jobber med å imøtekomme brukernes behov for å designe gode løsninger. I dag så skal vi da ta dere gjennom bakgrunnen for tilgjengelighetserklæring. Litt mer om hva tilgjengelighetserklæring er. Vi skal ha noen erfaringer fra prosjektet hos Norsk Folkehjelp. Og vi skal fortelle litt mer om hvordan vi jobber med universell utforming. Vi ønsker gjerne å få en spørsmål som vi tar i etterkant av presentasjonen. Så hvis dere går inn i chat-funksjonen øverst på siden, så still gjerne spørsmål inn der underveis gjennom presentasjonen. Da er det bare for meg å presentere Malin Rygg. Ja, hei. Tusen takk for det. Veldig kjekt å kunne være her og snakke litt om tilgjengelighetserklæringen, universell utforming. Det setter jeg veldig pris på. Skal vi se. Ja, jeg er jo direktør i tilsynet for universell utforming og IKT, som er en del av digitaliseringsdirektoratet, men faglig uavhengig da. Tilsynet, vi har jo holdt på nå i dette 11. året. Regelverket kom allerede i 2013 og gjelder hele offentlig, privat og frivillig sektor. Det betyr at det er flere 100 000 løsninger faktisk som er underlagt kravene. Og grunnen for at regelverket favner så vidt, det er jo nettopp at alle, også de 18% av oss som har nedsatt funksjonsevne, skal ha like muligheter for å delta på alle samfunnets områder, på like linje med alle andre da. Og så er det jo også viktig å huske på at i løpet av livet så vil vi alle sammen oppleve hindringer på et eller annet vis. Gjerne enten varige, men også midlertidige hindringer som å ha en senebetennelse, eller ha en sykdom, eller eventuelt ha helt kortvarige situasjonsbestemte utfordringer som å være stresset, eller være ute i sollyset, og så videre. Så hele tanken om universell utforming er jo nettopp at man skal ha en utforming av løsningene som er slik at den kan brukes egentlig i alle
livets videreverdige situasjoner da. Måten dette regelverket blir fulgt opp på, det jo fordi, eller jo gjennom først og fremst tilsyn og kontroll med forskrift om universell utforming av IKT, som har som formål da et samfunn uten digitale barrierer. Men det jo ikke først og fremst kontroll som bringer verden fremover vanligvis. Det jo først og fremst gode krefter som skjønner hvorfor dette viktig og hva som viktig. Og derfor så driver vi mye informasjon og rettleding. Vi jobber mye med kunnskap, analyse, samler inn data for å finne ut hvor skoen trykker. Og så gir vi også faglige råd både til departement og til andre. Og jobber også veldig mye internasjonalt i samarbeid med andre typer aktører og myndigheter og i EU-prosjekter og lignende. Og litt av grunnen for da jo at dette et internasjonalt regelverk. Det ikke spesielt for Norge. Dette et regelverk som gjelder både i EU og nå i USA og Kanada og New Zealand og en rekke andre land. Sånn at vi i godt selskap der da. I fjor 2023 så kom det et krav inn i forskriften om tilgjengelighetserklæring for offentlige virksomheter. Det et krav som kom fordi Norge innførte det såkalte webdirektivet som ble vedtatt i EU i 2016. Webdirektivet medfører at det noen flere krav til universell utforming for offentlige virksomheter enn for private fra i fjor, og det medfører også dette kravet om tilgjengelighetserklæring. Når dette kravet om tilgjengelighetserklæring ble behandlet i EU, så og jeg var jo der nede i Brussel mange ganger på den tiden da, og i forbindelse med innføringen, så var jo formålet at tilgjengelighetserklæringen skulle bidra til at virksomhetene fikk mer kunnskap og kompetanse på universell utforming, og at den skulle jobbe mer systematisk med universell utforming ute i virksomhetene. Det derfor tilgjengelighetserklæringen sånn som den at du skal svare på alle spørsmålene eller alle kravene i regelverket og på en måte ha en oppfatning da, av hva som status og om man oppfylle det enkelte kravet eller ikke. Og det jo nettopp fordi at når man må svare på det, så må man også gjøre seg opp en mening om hvordan det ligger an, og så må man også lage en plan for hva man skal gjøre med eventuelle mangler da. Så det vi gjorde i Norge da, som jeg veldig, veldig stolt av og fornøyd med, jo at den norske regjeringen bestemte jo å ta inn i forskriften at det skulle være en felles løsning for tilgjengelighetserklæringen, og det jo det som vi kaller ustatus.no, som den løsningen Digdir leverer. Og det betyr jo at i Norge så det en trygg og sikker plass der man kan avlevere tilgjengelighetserklæring, og som alltid oppdatert med de riktige kravene og de riktige på en måte du sikrer at du får satt den opp på en riktig måte. Så det jo meningen at det skal være lettere og tryggere og bedre for virksomhetene, og så skal det også være lettere for brukerne som kan lese erklæringen etterpå. Offentlig sektor har gjort en kjempestor jobb det siste året med å få opp tilgjengelighetserklæring. Det 2467 offentlige virksomheter som i løsningen vår, og de har til sammen produsert 6652 erklæringer til og med i går. Det var det siste tallet jeg hentet ut da. Og det betyr jo at det veldig mange i offentlig sektor som har lagt ned en stor og viktig og god jobb med dette. Både for egne løsninger som nettsider og den type ting, men også for løsninger som blir levert av tredjeparter, fordi man har jo også forpliktelse til å lage erklæring hvis en for eksempel har kjøpt en løsning fra en leverandør som man bruker som kommune eller og så videre. Og så var det jo i starten i fjor veldig mange som logget seg på og begynte å lage erklæringer, men det var jo ikke alle som kanskje hadde fått det med seg eller prioritert det eller hvordan det var. Så dermed så fulgte vi også i fjor opp i løpet av høsten en del som ikke hadde fått på plass erklæring. Så den første runden vi gjorde da var jo å følge opp at alle kommunene hadde fått på plass sin tilgjengelighetserklæring. Og som det framgår av denne overskriften her, kommunen risikerer dagbøter for mangel på tilgjengelighetserklæring, så det sanksjoner knyttet til å ikke ha tilgjengelighetserklæring på plass for løsningene sine.
Men når vi sendte ut da brevet, så var det de siste kommunene, det var 18 kommuner igjen når vi sendte den ut, som fikk fart på seg og gjorde en kjempeflott jobb og kom i mål. Ingen fikk bøte, men alle fikk tilgjengelighetserklæring. Og det er jo først og fremst viktig, ikke for å unngå bøte, men fordi det er jo viktig for innbyggerne som skal ta i bruk disse tjenestene. Så tok jeg bare med denne her for å vise at det som er fint med å ha en felles løsning for tilgjengelighetserklæring, det er jo at vi i tilsynet kan hele tiden følge med på hva som blir rapportert inn. Og dette kartet som er her viser egentlig bare rett og slett hva kommunene rapporterer selv. De som er helt grønne har jo rapportert veldig høy grad etterlevelse, og de som er gule, oransje og rød har jo rapportert at det er mange krav de skal jobbe med og rette på. Og det er stor skillnad i hvordan de rapporterer. Det som er litt av grunnen for at noen ligger bakpå, er jo at mange har gamle utdaterte løsninger og jobber målrettet nå med å få på plass nye løsninger, så det er jo kjempebra. Det har skapt en stor bevissthet da, for eksempel i Kommune-Norge på disse kravene her. Og så kan jeg vel også si at de som rapporterer helt grønt, spesielt hvis de er helt grønne på alle løsningene sine, de ser vi jo kanskje litt nærmere på etter hvert, fordi de aller, aller fleste med de teknologien og de digitale løsningene som finnes nå, vil ha noen tilgjengelighetsutfordringer. Det er helt normalt. Sånn at hvis man er veldig skråsikker på at man har 100% etterlevelse på absolutt alle krav på absolutt alle løsningene sine, så kan det hende at vi kikker litt nærmere på deg. Men det kommer ikke før litt senere i år. Ja, og så kan jeg nettopp til slutt nevne tilgjengelighetserklæring for app. Den kom nå med frist 1. februar 2024. Den eget spor i ustatus.no. Det er noen krav i regelverket som er unntatt for app, for det egner seg ikke for app, så det er ikke med. Og så har vi også laget oppdatert rettlegging på nettsidene våre. Og har de spørsmål eller innspill til dette, eller til noe annet rundt både tilgjengelighetserklæring, kravene, regelverk og så videre, så anbefaler jeg at de tar kontakt på post@utesyn.no, for vi svarer veldig gjerne på spørsmål. Ja, det var det jeg hadde tenkt å si. Tusen takk, Malin, for den introduksjonen. Jeg tenker at det var en kjempebra gjennomgang av det vi skal snakke om litt i dag. Og så tenker jeg at tilgjengelighetserklæring er jo en helt fantastisk måte å sette fokus på tilgjengelighet i våre digitale løsninger. Så jeg tenker at det er kanskje lurt å gå litt gjennom hva tilgjengelighet er, hva det betyr for både samfunnet og bedrifter. Jeg heter Kristina Tofsen-Boldi, Solutions Consultant i UX Design hos Tete Øvri. Jeg har også mastergrad i digital tilgjengelighet og inkludering, og har med meg også Kitty Toft i dag. Hei, mitt navn er Kitty Toft. Jeg jobber som UX-designer og kompetensexcellence-lead her hos Tete Øvri. Så vi gleder oss til å fortelle litt om hva vi gjør, og ikke minst hva de forskjellige tingene er. Men kanskje du kan vise noen eksempler til å starte, Kristina? Ja, tenk at det er en lur måte å begynne. Tilgjengelighet fører til en verden der alle er inkludert. Vi kjenner alle til noen som er eldre, for eksempel, og hvis alt går til plan, så blir vi også det en dag. Men hvor mange ganger har vi blitt ringt av foreldre, for eksempel, med hjelp av PC-en, eller nettbrettet, eller TV-en, kanskje? For eldre så handler tilgjengelighet om uavhengighet, selvstendighet i den digitale verden. I tillegg så har vi personer rundt oss, venner, familie, kollegaer kanskje, som har utfordringer som ikke er nødvendigvis så veldig synlige. Har man kanskje hatt barna opp hele natten og synes det er dårlig å fokusere på jobb neste dag? Det har mange opplevd kanskje. For de med kognitive og usynlige funksjonsnedsettelser, så handler tilgjengelighet om inkludering. Det handler om å delta på en måte som gir mening for dem. Og jeg tenker også at en god eksempel er det med å lese bok på et fremmed språk. Har man kanskje prøvd det? Eller har man kanskje prøvd å trekke data fra et graf som ikke har tall, for eksempel? Hvor mye forstår man da? Har man liksom muligheten til å formidle den informasjonen til andre personer? For personer med nedsatt funksjonsevne,
så handler tilgjengelighet om en likeverdig mulighet til å delta, til å lære, til å utvikle seg på en veldig verdifull måte og gi sitt perspektiv til andre. Og rundt 20% av Norges befolkning, de har permanent funksjonsnedsettelse. Og det er jo tilgjengelig, er jo kjempeviktig for dem. Og 70% av personer med nedsatt funksjonsevne opplever begrensninger med bruk av IKT. Men hva betyr det for oss? Ja, det betyr jo at dersom bedriftet ditt eller produktet ditt ikke er tilgjengelig, så risikerer man å miste ut rundt 20% av Norges befolkning som potensielle brukere. Det betyr jo at 70% av personer med nedsatt funksjonsevne kommer til å dele dårlige brukeropplevelser med andre. Da mister man enda flere potensielle kunder. Og jeg tenker også at en nedprioritering da betyr jo rett og slett at man taper kjempemange brukere som kan bruke ditt produkt. Og den kundetapen blir enda mer med en gang man tenker på midlertidig situasjonelle funksjonsnedsettelser. Det vil si kanskje en person som har nedsatt mobilitet etter beinbrudd, eller kognitive utfordringer etter tap av noen nære, kanskje. Eller ikke bare det, bare noen som har hatt en stressende dag. Har man ikke hatt tid til å rekke bussen, eller bærer barn eller matpose i den ene hånda og skal prøve å bruke telefonen i den andre. Det er veldig mange situasjoner der vi har nedsatt funksjonsevne. Og tilgjengelighet da refererer til brukervennligheten av et digitalt produkt for personer med ulike funksjonsnedsettelser. Det handler om at informasjon om, eller et produkt eller tjeneste er utformet og utviklet på en måte som gjør at de er brukbare for alle. Og vi snakker veldig mye om tilgjengelighet. Og selv om for min del og for veldig mange så har det mye mer med retningslinjer å gjøre, så er det noen viktige anerkjente retningslinjer vi må kanskje snakke om. Web Content Accessibility Guidelines, eller WCAG, er den mest omfattende oversikt over hvordan man kan gjøre webinnehold mer tilgjengelig for alle brukere. Og det er det vi sjekker mot i tilgjengelighetserklæringen. Authoring Tool Accessibility Guidelines, ATAG, er jo en annen retningslinje. De fokuserer på å gjøre verktøyene som skaper webinnhold mer tilgjengelig. Og så har man også krav til universell utforming for IKT-produkter og tjenester. Det er et lang titel. Men det er jo da de retningslinjene som sikrer at digital ressurser er tilgjengelig innenfor offentlige og private sektorer i Europa. Og sammen så gir de et sånt rammeverk for det som er tilgjengelig design. Og det er disse retningslinjer som gjør at vi bør se viktigheten i tilgjengelighetserklæringen. Det er jo mer enn et lovkrav, og det er mer enn et dokument med masse krav hvor man må fylle ut. Det handler jo også om hvem er det som kan bruke løsningene, og ikke minst, hvordan kan man bruke løsningen? Så hvis du har en funksjonsnedsettelse, og du ser på en tilgjengelighetserklæring, så vil du vite hvilken hjelp kan jeg trenge for å bruke denne løsningen. Og det er viktig for alle brukerne våre. Men det er jo mye forskjellige ord her. Med tilgjengelighetserklæring og universell utforming og sånne ting. Kan ikke du ta oss litt gjennom det, hva det faktisk betyr? Det er veldig sant. Jeg tenker at vi bruker veldig mye forskjellige ord. Et god eksempel som jeg liker å bruke er litt det her med trappa. Alle har jo sett trappa. Vi har jo god forståelse for det, så det er en veldig fin eksempel å bruke. Har man trappa opp til dør, så er det noen dessverre som ikke kan komme til den døra, da er den døra ikke tilgjengelig. Folk med nedsatt mobilitet, folk som sitter i rullestol eller andre slags funksjonsnedsettelser, de har jo har ikke muligheten til å komme til den døra. Setter man da på et rampe, da har man en tilgjengelig dør. Da kan folk i rullestol for eksempel komme seg til døra. Og det er jo kjempebra, da har man en tilgjengelig løsning. Men egentlig så burde vi ha tenkt på folk med nedsatt funksjonsevne fra starten. Og da kunne man bare lagde dør som møter gangfeltet. Så enkelt er det.
Så hvis man tenker fra starten, så har man fått en, har man en helt fantastisk løsning. Så har man egentlig brukt mindre ressurser. Slipper man å bygge de trappene til å starte med. Så tilgjengelighet for oss er jo bare en del av det vi gjør. Vi fokuserer på noe som heter universell utforming, og det er jo da å designe produkter på en måte som er brukbare for alle, og trenger ikke behov for tilpasninger eller spesielt design. Det innebærer forskjellige andre ting, brukervennlighet, sikkerhet, effektivitet, inkludering, men her skal vi snakke litt om tilgjengeligheten. Verdien av universell utforming, der har vi mange. Vi har snakket litt om hvordan det forbedrer brukeropplevelse. Det øker selvstendighet og effektivitet, og utvider markedsandel. Men også, litt som jeg sa om trappene, så reduserer det kostnader. Altså, det slipper man å se på kostbare revisjoner av sin design. Slipper man å sette penger i kontinuerlig kundestøtte, for folk kommer ikke inn der de skal. Det gir jo en mer omfattende oversikt. Og det er også, med moderne interaksjonsformer. Universell utforming utgjør muligheten til å integrere våre designer med teknologiske innovasjoner som stemmestyring eller kunstig intelligens. Og det er jo noe som vi kommer til å bruke videre, og kjempenyttig å ha. Så for oss designere så gjør vi veldig mye. Da tenker vi litt på å forstå brukernes behov, de målene de skal oppnå, og utifra det optimalisere brukerreisen, og gjøre opplevelsen vårt og opplevelsen til brukeren mye mer intuitiv og brukervennlig og engasjerende. Og det gjør vi gjennom hele prosessen. Fra starten, der vi begynner med å se på brukernes behov, over til design, der vi ser veldig mye på hva er det vi kan faktisk lage, hvordan løser vi de problemene eller behovene som vi har sett. Vi tar det inn til utviklingen, og er sikre at det som vi har sett på blir implementert i utvikling og samarbeidet. Samarbeider veldig mye med utviklere våre. Og inn i testing, og over til lansering. Vi gjør det på veldig mange forskjellige måter, og det skal Kitty se litt mer på. Vi gjør det gjennom innsiktsarbeid og litt kartlegging, og vi også driver litt mye med opplæring og brukertesting. Men jeg tenker at før Kitty går inn i det, så kan vi gi ordet til Tony, som er prosjektleder av Norsk Folkehjelp sin medlemsportal, til å snakke litt mer om hvordan han har opplevd og i samarbeid med UX-designere. Ja, takk for det, Kristina. Takk til Tete Øvre som har invitert meg til webinaret. Jeg skal fortelle litt om hvordan vi har jobbet med medlemsportalen. Men før jeg gjør det, så vil jeg gjerne fortelle litt hva Norsk Folkehjelp er for noe. Norsk Folkehjelp er en politisk uavhengig medlemsorganisasjon som ble stiftet allerede i 1939. Som fagbevegelsens humanitære solidaritetsorganisasjon. Og i dag har Norsk Folkehjelp over 100 lokallag, og vi øker på nesten ukentlig nå. Og vi jobber i 35 land, og har i dag passert 17 000 medlemmer. Og Norsk Folkehjelp sitt mål er å bedre folks levekår og bidra til et demokratisk, rettferdig og trygt samfunn. Og i dag er Norsk Folkehjelp veldig opptatt med det som skjer i Ukraina og det som skjer i Gaza. Og målet er å redde liv, sikre rettigheter og forandre verden. Og hvis vi går tilbake til medlemsportalen. Bakgrunnen for medlemsportalen var at under landsmøtet i 2019 så ønsket styret at de frivillige, de tillitsvalgte, skulle få en enklere digital hverdag. Grunnen til det var at disse brukte veldig mye tid for å logge seg inn i flere forskjellige systemer. Og det var tidkrevende. Så vi ønsket en enkel løsning, at man med en innlogging fikk tilgang på alt. Alt samlet på et sted. Og det føler vi har fått til nå.
sammen med UX og den tekniske kompetansen Tieto Evry har vist. Og grunnen til at vi valgte Tieto Evry til dette prosjektet var at vi hadde flere anbudsrunder med flere, men vi forsto raskt at Tieto Evry forsto hva prosjektet handlet om. Og da ønsket vi at Tieto Evry skulle ta den delen med å jobbe sammen med oss for å fullføre medlemsportalen. Så vi fant under kartleggingen før vi valgte Tieto Evry at vi gjorde en kartlegging i Norsk Folkehjelp. Da fant vi ut at disse tillitsvalgte, de frivillige, der var datakunnskapene på forskjellige nivåer. Noen var veldig flinke, noen var ikke så flinke. Og så hadde en del helseutfordringer, så som ble nevnt her, og da ønsket vi at dette skulle tilpasses i medlemsportalen. Så å ha med i tillegg interessentene, referansegruppen, hele veien fra start til slutt, var veldig viktig for oss, for at vi kunne presentere hele tiden utviklingen i medlemsportalen, og få tilbakemeldinger fra de som faktisk skal bruke medlemsportalen. Og dette ble videreformidlet til UX, som jobbet videre med det for å tilrettelegge en god brukeropplevelse. Jeg var veldig interessert i akkurat den biten der, i brukeropplevelsen, designet og funksjonalitet, navigasjon og alt det der. Og det er litt på grunn av at jeg har tidligere jobbet som webdesigner i mange år, fra 1998 faktisk. Og jeg har en liten fun fact. Jeg designet også Norsk Folkehjelp sine websider på den tiden. Så jeg har vært veldig opptatt at den brukeropplevelsen skal være maksimal for brukerne. Og det har vi på en måte gjort her, med at vi har tenkt intuitivt brukeropplevelse. Vi har sett på behovene til de som skal bruke medlemsportalen, og hvilke forventninger de har fra prosjektgruppen på hva vi skal levere. Og vi har jobbet veldig effektivt, og engasjementet har vært på topp hele veien. Og det har, kan jeg godt si, det har vært et veldig godt samarbeid med UX og de andre fra Tieto Evry. Fordi jeg har hele tiden ment at vi må være åpne og ærlige og ha tillit blant prosjektdeltakerne. Og det er viktig for at vi skal lykkes i et sånt stort prosjekt som vi har holdt på med nå. Hvis jeg kommer videre her nå, skal vi se. Og som jeg nevnte, Tieto Evry stilte jo med veldig gode og sterke UX-designere, som faktisk brukte dette her prosjektet her til å maksimere brukerbehovet som skulle dekkes i medlemsportalen. Og så har vi samarbeidet på tvers av fagområder. Vi har i tillegg hatt en veldig god kompetansedeling i teamet. Og vi ønsket også å samarbeide med UX hele veien, at vi ikke gjør ting hver for oss, men at vi gjør det sammen, for at vi på en måte går riktig vei i prosjektet. Og så har vi i tillegg gjort en del innsiktsarbeid. Vi har hele tiden kjørt brukertester med fokus på brukerne. Vi har også hatt en del workshops, så vi har hele tiden vært i kontakt med interessentene og gitt dem tilbakemeldinger, slik at de også kan føle at de er en del av å bygge denne medlemsportalen. Og nå er vi i siste fase, der vi gjør siste tester nå, og vi har klare til å lansere medlemsportal om et par uker. Det var det jeg hadde. Takk for meg. Og da er det Kitty som er neste. Takk, Tony. Og tusen takk for et kjempemorsomt prosjekt å kunne delta i. Altså, her har vi jo fått vært med på mye UX-jobb og hele prosessen, som du sa. Og vi har noe vi er veldig stolte av å ta del i, og det er litt ekstra moro. Så skal vi se, da er det litt om universell utforming. Og der tenker jeg å fortelle litt hva de forskjellige tingene er, med litt eksempler. Det pleier å være litt moro. Hva er user interface? Hvis du har et isberg, så er det det over overflaten. Det er det visuelle designet, type kontraster, brukergrensesnitt, altså det brukerne ser. Og så har vi under overflaten, der har vi mer UX. Det handler om brukernes opplevelse. Interaksjoner med systemet, respons fra programmet og brukervennlighet.
Det handler om tilgjengelighet. Og det jo veldig viktig for oss å kombinere i løsningene. Men en ting å høre om det, men hvordan vises det faktisk i den virkelige verden? Jeg fikk den koppen her til jul for noen år siden, og jeg må si det, det en av de fineste gavene jeg har fått. Den ganske stilig, og den viser representerer UI hva vi ser. Men når jeg drikker av den, så det ikke alltid den like komfortabel å drikke av. Og det handler litt om brukeropplevelsen. Men hvordan lærer vi da bort i teamet, og hva det vi gjør? Altså, vi jobber jo tett i team. Og så tilbyr vi opplæring, fordi vi jobber sammen. Og det handler jo om ways of working, å gjøre prosjektene bedre underveis. Og det kan vi gjøre både med foredrag, opplæring som vi nevnte, men kanskje mer en inkluderende delingskultur. Det at vi har en god kultur hvor vi deler med hverandre hva og hvorfor vi gjør de tingene vi gjør. Og det dekker ikke behovene bare i dag, men det dekker også fremtidige behov for leveranser vi har. Feilmeldinger, vi har vel alle sett det. Her viser vi et eksempel hvor vi har fornavn, etternavn, e-post og passord. Og rundt det som riktig så har vi grønn strek. Men e-posten den feil, så der har vi markert med rødt. Hvis man fargeblind, så vil man faktisk ikke se forskjellen på disse fargene. Og da vil man ikke vite hvor feilen en. Og den usikkerheten man da trykker på lagret, og så bare, men hva, hvorfor fungerer det ikke? Den ikke noe god. Hvis vi hadde puttet litt tjukkere strek rundt det som faktisk var feil for å fremheve det litt, legger vi et ikon, og så en tekst som beskriver hva feilen Her det noe galt med e-posten. Så gjør det veldig mye lettere for brukerne å faktisk rette opp i det. Men hvordan sikrer vi at løsningene våre da faktisk fungerer, selv om vi tenker de gjør det? Det kan vi faktisk sjekke med å ha det svart-hvitt. Da vil man se, kan du forstå det da? Kan du forstå det alltid? Så det en godt tips. Prøv å sette det i svart-hvitt for å se hvordan det fungerer. Og så har vi kontraster. Det jo litt sånn, hvis du svaksynt, så kan det være vanskelig å lese. Men det gjelder også hvis du har litt sterkt sollys på telefonen, for eksempel. Så hvordan kan vi sikre at løsningene våre da bedre og mer tydelige? Vi legger med mer kontraster. Vi får bedre og klarere forskjell mellom bakgrunn og mellom tekst. Og det dekker jo også VK-kravene, så det jo ikke bare for brukervennlighet, men det for kravene også. Så tenk å kombinere de to, og så gjør det en bedre løsning i seg selv. Jeg tenker også en bra eksempel av det her jo det med navigasjon og innhold. Det veldig vanlig som mennesker som reiser vi venstre til høyre og så nedover. Og det her ser man at det jo mye tekst i tillegg. Så hvis man leser venstre til høyre og ned en stor bunke med tekst, så kommer man helt nederst. Åh, det var tungt å lese gjennom. Og så finner man ikke det man skal gjøre. Da også må man skåre hele veien opp og finne knappen øverst. Da det litt vanskelig og litt slitsom. Men hvis vi da setter knappen nede, så kan vi, ja, ikke sant? Da kan vi ha en litt mer forståelig navigasjon av det innholdet som på en side. Da leser vi titelen, undertitelen, nedover. Vi har noen stikkpunkter. Det gir en klar oppsummering av det som står i teksten, og så det veldig tydelig at neste steg jo å klikke knappen på slutten. Og det her viser jo hvor lite som skal til mellom en god løsning og en dårlig løsning. Og det jo litt der vi kommer inn. Så hvordan kan vi teste det? Altså, vi kan jo teste etter alternative tester eller tekster på bilder, for eksempel. Det jo kanskje en av de vanligste feilene som bildetekster. Og så har man jo også tastatur- og skjermlesertilgjengelighet, som veldig viktig. Og det glemmer man kanskje litt, at det en UX-opplevelse bak det vi visuelt ser, så det faktisk en egen brukeropplevelse. Og det handler jo også om navigasjon og overskrifter, kontraster, og det med diagrammer. Masse diagrammer, men de ikke alltid så gode å lese, både for kognitive eller for skjermlesere. Så hvordan kan vi gjøre de bedre? Og det handler jo om brukeropplevelsen vår. Men når vi tester for disse tingene, så kan vi jo bruke verktøy. Det kan gi oss raske svar. Og det jo tidseffektivt da vi får raske svar og god oversikt. Men det noen ulemper ved de programmene vi bruker,
og det at de innimellom gir oss falske positive og negative svar. Og det betyr egentlig at hvis løsningene er litt komplekse, så klarer de ikke å faktisk tekste sammenhengen i det vi lager, og så mangler de en del kontekst. Og så er det jo sånn at det finnes ikke ett verktøy som kan sjekke for alt. Det eksisterer ikke. Man må bruke flere verktøy, men vi synes også det viktig å bruke eksperttesting. Og det sikrer jo kvaliteten på topp av alt annet. For vi kan jo automatiserte tester. Vi kan sette opp veiledere og hjelpe med vedlikehold og sette opp rapporter for hvordan ting kan gjøres bedre eller hvilke feil som er. Og selvfølgelig så har jo vi team som kan løse de feilene. Og så har vi interaksjoner med programmet der vi kan se at ok, men hvis du trykker her, hva er det som faktisk skjer? Og det handler om det med ekspertråd. Men som alt annet, når du bare hører om det, så er det jo ikke kanskje så lett å forstå hva det er. Så la oss gå inn på litt eksempler. Med en liste med 10 ansatte, så kan du trykke på show more, og så får du opp 10 til. Hvis du da gjør dette 5 ganger, så har du 50. Hvis du da går inn på de, en av de ansatte tilbake igjen, hvor havner man hen? Det er man litt usikker på. Hvis man her hadde satt inn en pagination nederst, og da vi har 10 til, så kommer man jo på neste side, så hvis man går inn på en ansatt der, så kommer man på siden man var på. Og her handler det jo om å teste med realistiske brukere. Hvem er det som skal bruke programmet? Og det handler jo om å få tilbakemelding fra de som faktisk skal bruke løsningene, sånn at de får en god brukeropplevelse. Kartlegging, det gjør vi jo. Så vi kartlegger både eksisterende løsninger og løsninger man ønsker å lage, så vi gjør begge deler. Og der er det viktig med innsiktsarbeid for å finne ut hva er det vi ønsker å oppnå. Det å kartlegge funksjoner og interaksjoner som skal hende, og hva er det som da skal skje. Og ikke minst identifisere potensielle forbedringer. Og i rapportene så vil vi skrive det. Vi vil skrive hva er det som trengs å være bedre, og hvordan kan vi løse det. Martin er en venn av meg, og han er en fantastisk person som brenner for tilgjengelighet. Og det å dele og bevisstgjøre. Han mistet synet som ung, men han er en av de menneskene jeg kjenner som kan klare absolutt alt han setter seg inn i. Så jeg spurte, kan ikke du komme med, hva er det du synes kan bli bedre, og noen erfaringer du har? Han fortalte meg om at hvis han går inn i en nettbutikk, så er det en showstopper når han kommer til helt nederst etter å ha puttet masse varer i handlekurven, så kommer det en liten checkbox som sier hei, godta vilkårene. Og så godtar du vilkårene? Nei, det går ikke. For skjermleseren aksepterer det ikke. Den klarer faktisk ikke å gjennomføre handlingen. Kan du tenke deg hvor frustrerende man har brukt tid på å finne alle de varene man skal ha, og så får man faktisk ikke avslutte handelen. Martin er bare en av over 5 millioner mennesker i Norge som bruker digitale løsninger. Og jeg tenker at la oss gjøre det tilgjengelig for alle. Og det er jo der vi kan vise med tilgjengelighetserklæring blant annet, eller kartlegge tilgjengelighet og identifisere utfordringene som er. Og det handler om å teste nettsidene opp mot kravene UU-tilsynet har og digder. Det å finne informasjon om funn og avvik på nettsidene, og gjøre de bedre. Bedre for brukerne. Så det ønsker jo vi at alle skal løse. Så er det noe dere lurer på, så er det jo egentlig bare si fra til oss. Eller hva, Inger? Vi er her for å hjelpe. Ta gjerne kontakt med oss for en uforpliktende prat. Vi kan både gjennomføre kortvarig analyse, eller vi kan bistå lengre med rådgivning gjennom et prosjekt. Med det så vil jeg gjerne si tusen takk til Malin Rygg som ga oss innsikt i lovkravet og ga oss en bedre forståelse av hvordan de jobber med den digitale utviklingen og hvordan de kan sikre tilgjengelighet. Ikke minst tusen takk til Kitty og Kristina som ga oss bedre forståelse av hvordan vi kan jobbe med disse lovkravene inn i ulike løsninger. Og så tusen takk til Tony for sine erfaringer med å ha UX hele veien gjennom prosjektet.